etter at Farmen-oppholdet var over for Karianne Vilde, fikk hun en ny sjanse på torpet. Ja, og så skulle det da vise seg å være ganske mye vanskeligere enn hun trodde på forhånd, å komme som ny inn til en veldig sammensveis av treer som har vært på torpet hele veien. Se på dette. Hallo. Hei. Hei. Hallo, hallo. Hei. Det var ganske rart å komme til torpet. Jeg ser at det er tre ukjente mennesker her, så jeg er sånn... Hvor faen er de andre? Jeg skjønte jo ingenting. Og du møter jo en gjeng som har vært der fra starten av. De har kastet ut en etter en. Hvordan var de mot deg? Jeg tror jeg er litt sperret litt ute hvordan de var mot meg. Jeg ser at det ligger død mus på gulvet. Jeg sover jo ansikt til ansikt med en død mus i to døgn mens jeg ligger på den madrassen. Men jeg var så mentalt forberedt på at jeg skulle bare være der på besøk. Jeg skulle ikke bo der. De gjemmer jo den gårdsbukken for meg 4 dager. Nå skal vi gjøre noe som ikke er snilt. Jeg vet det. Men bare noen dager. Liksom. Ja, bare noen dager. Produksjonen kom aldri inn og sa noe på det. Jo, men det som var at jeg sa ifra til, jeg lette etter boka i lang tid. Ja. Men så sa jeg ifra til produksjonen at jeg skal ha rettet til å kunne lese boken, for jeg har ikke fått lest. Da vet jeg at de fikset sammen, og så sa de hvis ordner boka til deg i morgen. Så hadde de nok sagt ifra, så da skulle de finne den frem på film. Da. Så det ble litt sånn skuespilt sånn teaterstykke der. Ta-da! Jeg vurderte om jeg skulle gå over den stigen der og lete, for jeg hadde sånn følelse. Så skulle jeg leke surprise når jeg fikk tilbake boken. Men da hadde jeg sagt at jeg synes det er dårlig, for jeg forventer at jeg skal kunne lese i boken, med tanke på at jeg skal stille likt når de leser i 7 uker.